sentrum. Jarle Bernhoft har blitt en veldig populær musiker det siste året, og i neste uke skal han opptre på The Ellen Show i USA. Ta en titt på hans enmannsbandstil her. Well, come on and talk to me. I will try my utmost to be rhythmical. Try to be come on and talk to me. I will try my utmost to be honest with you. Try to be honest with you. Every single word. Come on and talk to me. I will try my utmost to be rhythmical. Try to be come on and talk to me. I will try my Jarle Bernhoft har altså et one-man-band hvor han legger på lyd live, og så lar han lydene gå, og til slutt så blir det en låt. Og vi har med oss broren til Jarle, som også har one-man-band, Bernhard Bernhoft. Takk, takk. Bernhard, så du lever også av å være one-man-band? Jeg lever for å være one-man-band. Jeg lever av Snapdrive på Torshov i Oslo. Ok, så du jobber på bilverkstedet. Men kan ikke du forklare denne teknikken i one-man-band? Hvordan legger du da stemmen din og instrumentene opp hverandre, sånn at det blir en sang? Du, det er ved hjelp av dette magiske lille instrumentet her, som er en loop station, som jeg spiller lyder inn på, og så loopes de om igjen og om igjen, og det funker sånn her. 1, 2, 3, 4. Så spilles det om igjen, da, det jeg la på nå. Ikke sant? Og så kan jeg legge på gitarer på dette. Det var dumt med å hoste, men skal vi høre. Du fikk med det hoste på låta. Faen, ass! Faen, ass! Ok. Hvordan gjør du det da? Faen, ass! Nei, ja! Faen, ass! Stopp! Og da er det bare å spille oppå. Nå fikk du jo med veldig mye som ikke skulle være med på låta. Hvordan gjør du det da? Må du slette det da, eller? Det virker som om det er litt vanskelig det, altså. Det virker som om det er litt vanskelig det, altså. Okay. Det virker som om det er litt vanskelig det, altså. Stopp! Hva gjør du da, da? Det virker som om det er litt vanskelig. Når da? Hvis du ikke får slettet det? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Jeg får ikke. Det virker ikke som om jeg får slettet det. Det bare går, det bare legger seg oppå hverandre og på hverandre. Og nå vet jeg ikke helt hvordan jeg skal få til dette uten... Hvis du hører noe, så blir dette veldig kaotisk. Jeg vet ikke hvordan jeg stopper. Nå har den hengt seg opp, men batteriet varer bare i 2 timer, så jeg tror det ordner seg. Ok, så da må du bare la det gå og gå. Hæ? Ok, så bare gjør... Ja. Det var... Ja. Så det var låta. Det... Nå kan jeg spille låta. Du skal spille låta på nytt igjen nå. Ja, kan jeg begynne på nytt? Det tror jeg ikke var tid til. Nei, det er ikke sant. Da tror jeg vi sier tusen takk til Bernhard Bernhoft.